Jeg må starte med å be statsråden ved første mulige anledning gå på talerstolen og beklage at hun feilinformerer Stortinget. Statsråden sa i sitt innlegg at opposisjonen ikke har foreslått penger til IKT-investering i våre alternative statsbudsjetter. Det har opposisjonen gjort i finansinnstillingen, der alle opposisjonspartiene har foreslått 35 millioner kroner i rentekompensasjonsordning for investering på IKT. Det er nøyaktig den samme modellen som regjeringen omtaler selv under Kommunaldepartementet sitt budsjett i forhold til rentekompensasjonsordningen for skolebygg, der det står at regjeringen stiller 2 milliarder kroner til disposisjon for kommunene til investering i skolebygg og idrettsbygg, og bevilger 35 millioner kroner i rentekompensasjon. Så hvis regjeringen har problemer med å finne de 2 milliardene i vårt alternative budsjett, så burde de ha tilsvarende problemer med å finne de 2 milliardene i Kommunaldepartementets budsjett, en modell som for øvrig ble utviklet av Trond Giske da han var utdanningsminister i Stoltenberg I-regjeringen. Det er en alvorlig påstand statsråden kommer med, og den blir ikke mindre alvorlig at han gjentas av finanskomiteens leder, gjentas av saksordføreren i saken, og jeg forlanger en unnskyldning fra denne talerstolen. Den ordningen vil fungere meget bra, fordi avdragene først vil komme når driftsgevinsten av investeringen vil være der. Alle de regionale helseforetakene var på høring i komiteen og ga uttrykk for at de ikke var i stand til, innenfor de rammene de hadde fått, å prioritere nok penger til en nødvendig infrastruktur på IKT i Helse-Norge. Og de sa også at de heller ikke var i stand til å koordinere dette arbeidet seg imellom. Og de ba Stortinget om punkt 1, en nasjonal finansieringsordning for IKT-infrastruktur. Punkt 2, en nasjonal styring av dette. Begge de to forslagene er fulgt opp av opposisjonen, og det er ganske overraskende å høre den holdningen regjeringspartiene har til et innspill som er kommet fra de fremste lederne i Helse-Norge. Det eneste punktet de hadde en kritisk merknad til regjeringens statsbudsjett på. Det som opposisjonen har foreslått ikke å stoppe denne prosessen, men vi har foreslått å ta pauser på flere områder. Det er veldig lett å trekke parallellen til en tilsvarende prosess i Stockholm, der en faktisk tok 1 års pause, der en bare fokuserte på pasientsikkerhet for å komme inn igjen på et konstruktivt spor. Og hvis regjeringspartiene lurer på hva som er forskjell på å stoppe og på å ta pause, så foreslår jeg at de skrur på iPaden, setter på musikkprogrammet og ser at stoppknappen har en firkant, pauseknappen har 2 parallelle streker. Det er også forskjell på å stoppe og ta pause i denne saken.